jo kjent for å ha en lang rekjeringstradisjon, og at det er en tradisjon som har preget for oss. Løvhester, sauer, geiter, gardsmåltid generelt sett. De har vært profesjonelle, og det har vært folk som har drivet på det som hobby. Far min, han også vokste jo opp innenfor den tradisjonen. Han skar jo da, helt ifra han var guttunge, og faktisk resten av livet. Så skar han tre figurer, helt til han var nesten 90 år. Det er jo han som er grunnleie for alt det som foregår her på Trekjøretunet. På midten av 50-tallet gikk han på konsthåndverksskolen på Voss, og samtidig så begynner han også å bygge den verkstaden og drive virksomheten sin her. På 80-tallet så kom da søsteren min, Bergfrid, og kjæresten hennes på den tiden, mannen hennes, Geir Nymark, med inn i verksendet her. Det begynte med trekjøring. De hadde også gått på konsthåndverksskolen på Voss da, i rundt 1980. Geir Nymark, han drev jo i veldig mange år med trekjøring. Laget mange nøtteknekkere, nissenøtteknekkere og figurer og skulpturer av forskjellige slag. Samtidig så han også drev med grafikk. Så da forgrener seg liksom ut. Søsteren min, hun lager figurer, veldig mye fine figurer av mennesker, folk. Jeg hadde en søster som også drev med trekjøring på den tid, som var her på verkstaden. Hun heter Alvil. Hun var veldig flink til å kjøre små fine brosjer med karveskur og små relief. Det var ikke så mye jeg som valgte trekjøring, men det var trekjøringen som valgte meg. På slutten av 80-tallet ble jeg involvert. Jeg hadde studert litt rundt om, ja, først i Bergen. Så når jeg var ferdig da, så reiste jeg til Trondheim for å studere arkitektur. Fant ut at det var ikke for meg. Så jeg kom hjem igjen her, og den høsten så hadde jeg ikke noe spesielt å gjøre på. Så jeg fant ut at jeg kan være her og jobbe litt, og det gjorde jeg. Litt maskinarbeid og sånt, og så fant jeg ut at nå skal jeg prøve å lage en figur også. For at, jeg har alltid likt å tegne, så jeg tenkte at det kan være spennende å prøve. Så jeg prøvde å lage den første figuren min. Da gikk bra. Jeg ble overrasket selv, men da så overrasket meg enda mer over hvor spennende det var. Altså, jeg ble virkelig fanget, jeg ble bitt av basil. Alt som fascinerer meg, da liker jeg å lage. På grunn av at du bruker håndverktøy, og så både når du skjer og når du farger og alt, så blir det, hver enkelt figur blir jo forskjellig. Hvis du setter opp 18 kroner, så vil du se at alle er litt forskjellige. Det er samme figur, men da blir alle litt, har sitt eget uttrykk, kan du si. Trekjøretunet, vi har vært medlemmer av økonomiserfamilien for et par år siden. Og da var jo nettopp fordi at vi så nytten av å være del av et nettverk med likesinne og folk som driver med verksemder som har museumsverdi, rett og slett. Og å dra nytte av den kompetansen som er der, og de ressursene som ligger der, og bygge et felles merkevare og markedsføre hverandre. Så da ser jeg på seg en styrke i forhold til det vi driver med. Hele det konseptet med å ha en levende verksemd der folk kan komme inn og skå når du jobber, hvordan du jobber, og skå det ferdige produktet og få kjøpe det under.